Nå har jeg funnet et sted hvor det vokser strutsving. Egentlig ikke så veldig typisk, fordi at som regel så vokser det litt inne i en løvskog, hvor det er litt fuktig. Her er vi på et jordområde. Men akkurat her på denne plassen så er det litt fuktig i bunnen, og derfor så vokser nok den her. Jeg ser at dette her er strutsving, fordi disse bladene her står igjen fra høsten. Og de har egne sporeblader som står igjen. Så dere ser, det står opp sånn. Da er det strutsving. I tillegg så får strutsvingen noen veldig fine grønne blader, som ser ut som fjærene til en struts. Nå skal jeg vise dere hva vi kan spise. Og det er på denne tida her, nå er vi i begynnelsen av mai, så kommer dette som skal bli bladene, det kommer opp. Så de kan jeg plukke og ta med. Og det jeg gjør med de da, det er at jeg skyller av de brune skallene her, eller skjellene. Og så kan jeg legge de litt i kaldt vann. Og så legger jeg de i en stekepanne med salt smør. Og steker de i panna sånn at det endrer farge. Det kan jeg vise etterpå. Men det er kjempegodt. Egentlig nesten. Det er delikatesse. Når man plukker dette her, så må man ikke plukke alle de bladene på en plante. For da kommer jo ikke planta opp igjen. Så her sånn så ser jeg at det kommer opp flere, men jeg tar to. Så holder det. I Kanada, eller Nord-Amerika, så selges dette her på boks som hermetiske strutsving. Det er flere restauranter som har begynt å servere dette her som delikatessemat av de litt finere restaurantene. Grønne og fine, nå skal de i panna, og da skal de endre fargen sin. Så jeg steker det med smør, litt ekstra salt, og så skal vi se. Voilà, der var de ferdig. Litt salt, kanskje litt parmesanost på. Så er det veldig godt. God appetitt!